webcam. Oj. Vänta. Da vi kommer oss ut, vi ska ut och möta Danny och Tobias. Jag ser av bussen kommer nå. Och jag ska pröva på en ting. Jag ska pröva ta en 360 grader och så checka om det funkar till den gång. Så då börjar vi. Åh, då är vi framme till. Nej, nu är vi framme på Nationalteatret och vi har ju mött Fjompi-fjompenissene. Vi har Danny där, munken. Och så har vi då den sjeldne Tobi. Yeah. Så dere, jeg fikk nettopp vite en veldig kul historie. Jeg gjør historien kort. Det var at han fikk vite av en annen at vi skulle møtes her, for det var lettere på grunn av at man skulle jo til, ja, til rådhuset klokken, ja, egentlig 11. Men vi fant ut at det var 12.30, så vi kunne egentlig møtes ved tigeren da. Så hva gjør vi nå, Tobi? Det er et kjempegodt spørsmål. På grunn av den der sminke-HD-driten, så vet ikke vi hvor vi skal, hva vi skal gjøre nå, fordi at vi egentlig skulle møtes ved tigeren. Da kunne vi kjøpt oss mat, og vi kunne hatt det koselig. Men han skal jo bare surre. Det er egentlig ikke langt fra Nationaltheatret til Oslo en gang, så han bare surrer jo helt oppi, ja. Han bare surrer. Han bare surrer hele dagen. Da. Er det nærmere at meetupet begynner? Truls kommer dessverre ikke i dag på dette meetupet her, fordi han er syk. Så god bedring han. Men vi skal vaffe til rådhusplassen nå, for den klokken nærmer seg 12.30. Så blir det spennende å se hvor mange folk som er som kommer. Jeg vet at det kommer noen, eller en del, men hvor mange det kommer, det finner vi ut. Sjekk ut Sangfugl på YouTube. Veldig, veldig flink jente til å synge. Nå skal vi se. Og er det glitter? Nei, det var forskjellig. Jeg vet ikke helt om jeg skal ta på glitter. Kanskje jeg skal ta og... Er du klar? Ja. Se her. Den var fin. Så den skal jeg begynne å gå med. Kanskje andre, ja. Vi prøver å sette en sånn trykkelse, så han ikke detter. Nei, det er datten. Sånn! Nice! Da-da! Så da har jeg blitt en del av Anne-familien her, da. Du er nice med sånn gorilla grip, ass. Hæ? Du er nice med sånn gorilla grip. Ja? Du kan jo gjøre... Sånn, da. Ja, ja. Skjer det. Er det noe chillen med her, da? Det var ikke med det 60-den din, altså. Nei, ikke deg. Den, jeg er ikke så flink til å være aktiv med store kameraer. Jeg er flink med det her, da. Det bra, ikke det at det står på akkurat nå, men... Det er bra, da. Ja, alle får pakke, men nei. Du også. Nei! Da følte jeg meg sosiell. Hva er det? Det er en ring! Bare kutte på den der. Okay, det er Sangfugl-kanalen. Ja, la meg se toppen av hodet ditt. Den er veldig fin og full av glitter. Det var Kristoffer som gjorde, så ja, nei da. Du er... Skyld på han. Du gjorde det på andre da, hvis du bare har det dårlig skyld. Ja, men nå er vi Glitter Boys. Ja, vi er Glitter Boys. Vi må se hvor søt den er blitt da. Nei, det var bare en begynner. Se her, her har kattekryp hatt det veldig gøy. Og jeg koser meg, ja! Blablabla! Ja, ja. Nei, vent da. Vi må jo skape illusjon av at vi er sånn å komme og kaffe. Sangfugl! Hvorfor er dere her? Hvorfor henger dere her hos Kasper? Det er jo på Sangfugl det skjer. Ja, se hvem jeg traff da. Ja, du kan fortelle hvem du er. Tor Håkon Ulstad.
Jeg vlogger. Det jo egentlig det jeg gjør. Traff Kasper her for noen uker siden. Da var han med noen sekunder I vloggen. Ja, det var jeg. Altså, jeg møtte jo Magnus Storm. Jeg kommer til deg også, Køste. Jeg så deg I sted, jeg tenkte, faen nå. Ah, Daniel Lange! Det Daniel Lange, det Daniel Lange, det Daniel Lange. Hei, Kasper. Hva skjer? Hva skjer? Hva skjer? Hvordan føles det? Føles, hva da? At det Truls sjuk. Det veldig trist. Jeg veldig trist, det hører du da. Ja. Han vet ikke hva han da, men det noe en annen sak. Og hva din plan B da? Plan B å gå og legge meg, og... Nei, jeg vet ikke, jeg får vente det. Jeg får vente. Dagen min over har vært på et sånt bittelite meetup ved VG-lista og har møtt veldig, veldig mange hyggelige folk. Jeg vil poste de jeg husker nede I beskrivelsen, så må du sjekke dem ut. Ellers så skal jeg nå bare hjem og slappe av, spise litt, mulig streame litt. Ja, det egentlig det jeg skal. Så hvis du likte denne videoen her, ta og like denne videoen her. Og hvis du har noen lurer på, ta og kommenter nede I kommentarfeltet. Har du lyst til å bli en del av mine linser, så det bare å abonnere, fordi da blir jeg veldig, veldig glad. Så ses vi til neste video. Ha det bra!